Det var så spytta på juryen, sa Jensen etter domfellelsen, når det hele var over i dag. Det var litt av en dag. Jeg hadde jo planlagt å gå tur og filme reportasje om kamalotteproblemet i elven, men det ble det jo ikke noe av da, for det ble jo klart at kjennelsen kom i dag. Så den måtte vi jo få med oss da. Hva må vi se? Har det blitt sendt ut noen meldinger om direkte sending? Nei, foreløpig ikke, så derfor er det vel ingen som er med ennå, men YouTube er litt senere til å sende ut meldingene. Men jeg har i hvert fall at det er i orden i det minste. Så dere får være velkommen etter hvert. Ja, nå kom meldingen på YouTube. Og det er fremdeles et minutt til klokka er 18. Jeg hører på radio, de spiller bare I Wanna Know What Love Is. Jeg synes det er litt utidig at de har begynt å spille musikk i nyhetssendingene. Men jeg tenkte jeg skulle få med begynnelsen på Dagsnytt 18, bare for å høre hva de sier om Jensen-saken der da. Ikke det at jeg har tenkt oss å sende hele Dagsnytt 18 her i kaffebloggen. Det er ikke noen planer om å relese enn jeg bare tenkte jeg skulle høre introen på Dagsnytt 18. Som nå kommer ganske snart. Boop, sier at elden er på plass i Dagsnytt 18. Ja, jeg tenker det. Så jeg har lyst til å se Dagsnytt 18, jeg også. Så det var litt sånn uheldig tidspunkt for en direkte sending akkurat den dagen hvor alle skal se Dagsnytt 18. Jeg også har lyst til å se Dagsnytt 18. Men annonsert er annonsert. Og som annonsert så drikker jeg nå på Steinburg, Cerveza Sin. Det er, kom og se. Den tidligere politimannen er kjent skyldig i grov korrupsjon. I tillegg ble han først frikjent for narkotikasmugling, men så satte fagdommerne i dag juryens frifinnelse til side. Dermed må hele saken opp på nytt. Det er spesielt, sier advokat Jon Christian Elden. Med at et misbruk av tilsidesettelsesordningen. Her og nå fortsetter i øen. Ja, det var på her og nå det. Nå begynner Dagsnytt 18. Ja, vi kan ikke høre hele Dagsnytt 18 som sagt her, for det kan dere gjøre på radio, men vi vil bare høre begynnelsen. Kjente juryens frikjennelse av Eirik Jensen for narkotikakriminalitet. Ny rettssak venter hvis ikke Høyesterett setter foten ned. Jensens forsvarer Jon Christian Elden møter dommerstanden i Dagsnytt 18. Tidenes norske helikopterskandale skyldes at 7 forsvarsministre ikke turde si nei til det militære, mener FRP's Christian Tybring-Gjedde. Teknologirådet vil ha nye regler for politisk reklame i sosiale medier, og SVs leder ville ha tatt på seg den gule vesten. Ja, nå vet vi hva de skal snakke om i Dagsnytt 18. Ja, jeg skal definitivt få med meg Dagsnytt 18. Jeg tror det er mange andre som gjør det, men det er i hvert fall 3 stykker som ser på. Hva skal vi si om dette her da? Jeg må jo si at jeg er alvorlig bekymret for den norske rettssikkerheten. Altså først så bruker du 5 måneder på en rettssak. Hvor det er en jury som sitter og følger med. Og de får jo høre ting som vi ikke har fått hørt. Det har vært en del lukka rettsmøter, og det har vært veldig lite dekning av mye av det som har foregått, men vi har jo fått med en stor del. Og jeg konkluderte jo med i går at jeg trodde han var skyldig, magefølelsen sa det, men så sier jeg også at bevisene er ikke gode nok, så han må frifinnes. Og i dag så kom jo juryen etter all denne tenketiden, etter alt arbeidet de hadde gjort, frem til en mellomløsning.
Han var ikke skyldig i å ha importert narkotika eller bidratt til det, men han var skyldig i grov korrupsjon. Egentlig en litt ulogisk konklusjon, men det går ut ifra det at retten har klart å se bevisene for det, kanskje, men ikke for at han har vært med å hjulpe Cappelen med å importere narkotika. Men uansett så blir det jo da annonsert at nå skal det være en sånn cirka 15 minutters pause, mens fagdommerne trekker seg tilbake. Og det varer, det rekker, og det varer, det rekker, og når klokka blir 14, så, som de da setter som et endelig tidspunkt, så skjer det heller ingenting. Om det var 14.20 eller noe sånt, i hvert fall veldig, veldig lang tid etter. Det alle hadde forventet, da kom sjokket. Det vil si, jeg ble ikke så sjokkert for det at jeg kjenner det norske rettssystemet. Jeg har blitt utsatt for det før, og det skal jeg også fortelle om i dag. Da kom i hvert fall sjokket for de fleste. Etter alt dette stress, etter all tenkingen og all vurderingen til denne juryen, som er folk flest, det er folk som meg og deg, så sier de at de godtar ikke juryen. Det blir en ny rettssak. Ja, så nå går det halvannet år før vi vet hvordan det går. Men vi vet jo hvordan det går. For nå er det ikke juryet, og det kvitter problemelementet. Så nå blir han jo bare fullstendig dømt. Det er ikke rettssikkerhet i Norge. Juryen var kanskje vår siste halmstrå der, men som Jensen sa, retten rett og slett spyttet på juryen i dag. Jeg synes det var helt utrolig. Ja, whoopi whoop, sier jeg, som får høre opptak av Dagsnytt 18 på vei til jobb i morgen. Jeg klarer ikke å vente så lenge, jeg skal nå høre det i kveld, jeg for min del. Skal vi se om det er noe på hashtag kaffebloggen da? Nei, ikke noe annet enn at det er blitt varslet at det er direkte sending nå. Så, nei, den er ikke alt for mye i bruk, men det er jo mulig å bruke hashtag kaffebloggen på Twitter da, så får jo meldingen opp relativt raskt og greit. Nei, altså det med det norske rettssystemet, det må jo si at det har jo, ja, vi har jo en kamerat nå som sitter uskyldig dømt for drap. Det er jo ganske utrolig, synes jeg. Jeg har fortalt så mye om den saken i kaffebloggen at jeg vet ikke helt om jeg har lyst til å gå i detaljene der nå. For øvrig så går det relativt etter forholdene bra med hans gode hilser til kaffebloggens seer og seg. Men han liker jo ikke situasjonen da. Og, ja, det er jo rett og slett et justismord. Ikke noe annet å si om det. Men selv så har jeg altså blitt dømt for forsøk på mordbrann. Og det er jo en alvorlig tiltale. Forsøk på mordbrann. Det er ikke småtterier, det er jo nesten det samme som forsøk på drap, altså ikke sånn forsøk på mordbrann, det er alvorlige greier. Ja, jeg må forklare hele grunnlaget for historien. Vi var nok så mange, ja, både kamerater og bekjente av kamerater, som hadde investert relativt mye penger i et firma. Og det firma, det gikk rimelig greit. Det gikk med overskudd, og det burde være mye penger på kontoen til å betale regningene med. Men en av disse her, som du hadde tilgang til bankkontoen, hadde sørgt for at det var ikke så mye penger der. Så resultatet er at firmaet går jo konkurs. Det var mange som tapte penger. Og jeg også
gjorde det da. Etter konkursen så var det to kamerater som spurte om jeg hadde lyst til å være med på en hevn, egentlig en spøk, sa de, men det ville sikkert sjokkere de et lite øyeblikk. Ja, se hvis det noe så, det kan bli noe politisag ut av, så, for dette, de jo så paranoide, de denne folk og der, så... Så tror jeg ikke det, for hvis det er noen i hele verden som har et kjempemotiv, så er det vel nettopp meg. Så jeg sa jeg ville ikke være med. Men kan si på den måten så vet jeg jo hvem som var gjerningsmennene, kan du si. For det var kamerater av meg. Så jeg hadde tapt mye. En hadde vel faktisk tapt enda mer enn meg, har jeg funnet da, men det er jo en annen sak. Det de gjorde... Det var å ta en pakke gråpapir med et frankeringsstempel som visst nok skulle vise seg å være veldig viktig litt senere. Og oppi den så satt de en sånn beholder, noe så tette da, sånn med... dryste et pulver i stoff i botten. Altså, jeg har etter hvert fått vite hva det var. Så, men det visste jeg ikke den gangen. Da. Men sånn lange tid etter rettssaken så fikk jeg vite hva det var. Det var altså noe som kom fra en dansk barnebok som heter Sjovne kjemiforsøk, tror jeg det var. Du tar altså drysse glycerin i botten på... kassen, sorry. Du drysser kaliumpermanganat på botten av kassen, et sånn lite lag med kaliumpermanganat. Og så oppi der så setter du en liten skål med glycerin. Og så må du bare passe på at du ikke søler glycerinen ut før du setter denne morosaken i postkassen, står der i den danske barneboken. For det som skjer er at når du som mottaker tar ut denne her, så begynner det å ryke noe fantastisk. Det ser ut som en... Ja, det ser rett og slett ut som en bombe. Men det kan ikke ta fyr. Så, men disse her, de trodde jo at det var mordbrann, angrep, politianmeldte det. Som sagt, jeg hadde jo kjempemotiv å bli... øyeblikkelig tiltalt, altså ikke bare mistenkt, men tiltalt for denne hendelsen. Og du kan si altså, jeg brukte jo en advokat, og han kjente hele saken veldig godt om dette firmaet, for han hadde faktisk vært litt involvert i det firmaet som forretningsadvokat, så... Når jeg forteller hva som har skjedd, så ler han litt og sier, ja, men det hadde han jo godt av. Ja, men sier jeg, det har ført til politianmeldelse, og jeg er hovedmistenkt. Jeg er helt uskyldig, sier jeg. Ja, men du er ikke skyldig, spør han meg. Nei, sier jeg, jeg er ikke det. Jeg var ikke med på det. Ja, men da er det... Nei, stopp, sier jeg. Det skal ikke du spørre om. Du skal ikke spørre om hvem det var for dette. Da kan ikke du være advokat i denne saken. Nei, du har vist rett i det, sier jeg. Så han visste at jeg visste hvem det var. Men jeg sier at jeg vil ikke tyste de. De er jo gode kamerater av meg. Så. Men for å se hva som skjer. Du er gode advokat, Svandahl, så du får meg sikkert frikjent. Det gjorde han ikke, faktisk. Han klarte ikke det. Etter rettsforhandlingene så endte det opp med at jeg ble dømt for forsøk på mordbrann. Altså, hva slags kjemiske analyser er det de har foretatt som ikke fant ut at det var kaliumpermanganat og glycerin, noe som aldri kunne tatt fyr, bare røyke. Men nei... Det hjelper ikke. Men så var det da altså tiltalen og dommen og straffen for dette her. Alvorlige greiene. Det ble en måned betinget dom.
En måned betinget dom, hva sier du? For mordbrann. Og så en bot også. Jeg fikk også en bot. Ja, konsekvensene boppe er vel at det, jeg vet ikke om det står på rullebladet mitt enda at jeg er dømt for forsøk på mordbrann. Det er såpass mange år siden at det er vel kanskje slettet da hvis de har gjort jobben sin, for det er voldsomt lenge siden. Og jeg fikk en bot. Som jeg synes at var veldig høy, og den hadde jeg jo ikke noe særlig lyst til å betale. Og jeg hadde heller ikke lyst til å gå til de to kameraterne mine og be de om å betale, og jeg tenkte, dette må jo kunne ordnes på en annen måte. Så jeg går til Spake til Svandal og sier at denne her, den har ikke jeg lyst til å betale. Men du kan si på det tidspunktet så var Svandal blitt da var han blitt klar over hvem de var, de to kameratene mine, som hadde gjort denne spøken, for det var egentlig bare en spøk, som sagt fra en dansk barnebok, Sjovne kjemi, forsøk, stod der. Det var titlen på barneboken. Lånt på Stavanger bibliotek, for øvrig har jeg også fått vite. Hva var det jeg holdt på å si? Nei, altså, Svandal, han hadde da allerede fått vite hvem de to ansvarlige var, så jeg, som hadde sagt, kanskje, du må gå til levegutten min, sa han. For at jeg er nesten, jeg må nesten betrakte meg som inhabil i denne saken nå, siden jeg vet hele, jeg vet jo alt nå, sa han. Ja, og så gikk jeg til levegutten da, og det var da jeg brukte Elden, det var relativt kort møte. Elden var flink og effektiv. Jeg sier, ja, kommer fra Svandal. Ja, han ringte og sa du kom, så. Ja, så du vet hva saken dreier seg om. Ja, ja, bare få papirene, sier Elden. Så fikk han papirene. Ja, jeg tror ikke du hører mer om dette, sier Elden. Og så gikk jeg. Og siden så har jeg ikke snakket med Elden, og heller ikke hørt noe mer. Så Elden fikste det, han var ganske effektiv. Men ikke sant, altså, for en måned betinget dom for mordbrann, ikke sant? De må jo ha visst at de ikke var skyldige. Det er ingen som får betinget dom for mordbrann, eller forsøk på mordbrann, det er jo helt absurd. Når det gjelder denne Jensen-saken, da, så må jeg jo si at det, rent personlig så tror jeg vel kanskje at han har gjort mye rart. Men hvem har ikke gjort mye rart? Er det noen her som ikke har gjort mye rart? Jeg har gjort mye rart i mitt liv. Piratradio, det var jo ganske rart. Ikke så mange som har drevet med det. Pirat-TV, det var veldig rart. Det var jo kanskje enda lykkenere enn piratradio, men men nådde ikke så mange seere med pirat-TV. Det var eneste sånn pederskader fra politikammeret inn til badedammen, sånn område der. Sånn litt oppe ved Dalgard og ja, helt ned til kajen. Så. Jo, da, det var en del som så på pirat-TV også. Ikke minst politiet, de satt og så på hele veien de om natten, du vet. Den gangen var det bare NRK-monopol. Det var før vi startet TV selvfølgelig. Så det var, ja, de satt pris på å ha noe å se på politikammer også, så det ble ikke noe stress ut av det. Men det var jo en helt annen historie. Ja, nei, ellers så har jeg vel ikke gjort så mye mer enn det som vanlige folk gjør av ulovligheter. Det vil si, egentlig nok så mye da, hvis du følger den norske loven. Det er vel ingen som ikke bryter loven flere ganger det dagen. Først så bryter jeg den veldig mange ganger det dagen, men det har jeg jo sluttet med. For det at jeg har ikke helsa til å bryte loven så mye, rett og slett. Ja, for nye seere så vil jeg da bare igjen enda en gang reklamere for denne
Steinburg, pilsneren, sin, altså uten alkohol. Det sier det ikke helt sant, for hvis du ser her på, der er det veldig stor, så er det 0,9% igjen. Og det går jeg ut ifra at det er årsaken til at den faktisk smaker omtrent sånn som vanlig øl. Så jeg kan anbefale den til alle som er i Spania som ikke har lyst til å være fulle, for det har ikke jeg lyst til å være. Sindre han trodde at jeg var full her på fredag, og det må jeg jo si at jeg var ikke det, Sindre. Men jeg drakk et par bokser øl med alkohol i også, altså. Men forløpig i dag så er det bare Steinburg sin. Nei, altså, det er vel litt av det problemet nordmenn har veldig mye. Det at når de drar til Spania, så kommer de til et land hvor alkoholprisen er så låg at det går an å drikke hver eneste dag, og mange gjør det. Så det er mange som blir alkoholikere i Spania. Jeg er veldig obs på det problemet selv. Men jeg har jo litt ryggproblemer, eller ryggsmerter. Jeg kan jo gå på sånn paralgin-greier. Og det er ikke noe særlig sunt. Men en øl av og til, selv om jeg ikke blir full av, han har en veldig, veldig smertestillende effekt. Noe denne her som jeg drikker nå dessverre ikke har. Da. Denne her har god smak, men han har ingen sånn smertestillende effekt. Ja, jeg vet ikke hvor lang denne kaffebloggen blir. Jeg har en med alkohol her også, en sånn Estrella del Sur, som jeg lurte på om jeg skulle smake på i dag. Det er en sånn skikkelig billig merke. Den koster 19 cent for boksen, og så skal den smake sånn. Jeg har smakt den en gang også, faktisk, og smaker sånn rimelig bra øl. Det er jo noe som er billigere da på Carrefour, det er vel nede i en 16 cent, det heter hollandeser, og det smaker bare så helt utrolig ille at det går ikke an å drikke det. Skal vi se, er det noen som har noen reaksjoner på denne her Jensen-dommen da? Jeg synes jo at det er helt utrolig at det går an å bare avfeie juryens arbeide på den måten der. Sånn. Nei, vi tror ikke på juryen. Vi tar en ny sak uten jury. Jeg synes det er, ja, det er sånn som Jensen sa, at det er omtrent som å spytte på juryen. Og det var den siste juryen i Norges historien. Så fikk den behandlingen av dommerne. Jeg synes det var verdt. Virkelig dårlig for norsk rettssikkerhet. Jeg skal ikke si at jeg er sjokkert over utfallet, for jeg har tenkt muligheten hele veien, men jeg tenkte at det er jo sånn så Pink Floyd synger helt i slutten av nest siste sporet av The Wall. Jeg tror jeg skal ta med det i morgendagens kaffeblogg. Jeg kan ikke gjøre det i direkte sendinger. Du skal bli dømt av dine likemenn, synger de. Og det er jo det som er prinsippet. Men ikke lenger i Norge, for nå gjør jeg ordningen avskaffet. Så den nye rettssaken til Jensen blir da altså uten jury. Nei, så det er ikke noen som kommer med noen kommentarer, hverken her eller der. Det er noe, faktisk 5 stykker som ser på det, men ikke på hashtaggen kaffebloggen, og heller ikke på chatten kan jeg se at det er noen som har noen kommentarer vedrørende Jensen-saken. Jeg må si, jeg er veldig bekymret for norsk rettssikkerhet, altså jeg må jo det si. Jeg snakket litt om han, kameraten min, som sitter uskyldig dømt for mord nå. Skulle ikke tro at det gikk an i Norge, men det er jo ikke første gangen det har skjedd.
Liland-saken kan jo nevne. Denne Orderud-saken, hva er sannheten der, får vi vel aldri vite. Men den også ble jo dømt på synsing uten et eneste bevis. Så det skulle ikke forundre meg om det var Kjersten Kirkemo og Lars Grønhaug, var det ikke det de heter? Jo, jeg tror det. Som er de egentlige gjerningsmennene, det går jo en teori på det. Men jeg vet ikke, jeg. Det er jo umulig å få vite, vi får aldri vite. Og så har du den stakkars fetteren, Lars Grønnerød. Ja, sier Bopi Vob. Ja. Grønnerød, ja. Ja, vi får jo aldri vite hvem som var skyldige der da. Men så andre er fetteren oppe på Karmøy, så ble utsatt for sånne forhør at han ble tvungen til å avgi tilståelse. Falsk tilståelse. Ja, nå er han jo etter hvert da frikjent på alle nivåer, altså til og med denne sivile dommen mot han, hvor han ble dømt til erstatningssaken, opphevet. Men vet du, han får ikke noe normalt liv. Familien har jo fått livet fullstendig utlagt av det norske rettssystemet. Jeg driver jo også å høre på en amerikansk podcast som heter Serial. Og den første sesongen av Serial handler om en mordsak, hvor en person fikk gjennomgått hele saken sin i, ja, om det var 10-12 deler. For så var det veldig bra. Sånn, ute i episode nummer 5 eller 6 eller noe sånt, så miste jeg litt sansen foran, men jeg hørte den nå til slutt, for det var egentlig bra. Serial nummer 1. Serial sesong 2, den var noe forbannet dritt. Jeg hørte noe hele det nå da, for at jeg hadde lyst å snakke litt negativt om den i kaffebloggen, det har jeg jo gjort for lenge siden. Nei, serial 2 var dårlig, men serial 3, den må dere få med, altså. Den handler virkelig om rettssikkerheten. Det er jo en podcast, så du kan jo laste ned både til iPhone'en og til smartphone'en din, uansett hva slags merke du har på det stedet hvor du laster ned podcaster. Eller du kan bare gå opp med nettbrowser og bare søke etter Serial, og bare så spiller den rett ifra nettbrowseren. Du trenger jo ikke laste den ned. Jeg må si at episode nummer 1 handler om en veldig, veldig liten fillesak. Om en sak som egentlig aldri burde havne for retten. Den handler om et barslagsmål, såkalt. Hvor en dame er tiltalt for å slått en politimann. Jeg har jo sagt det før, dere bør høre det, men nå skal jeg fortelle litt om hva det handler om da, sånn. Ødelegger det sånn. Jeg skal komme med en spoiler, rett og slett. Nei, det er like spennende å høre det etterpå, skal jeg love dere det. Det handler rett og slett om et barslagsmål. Det er en dame som går ut i en bar hun vanligvis ikke pleier å gå på. Hun blir plutselig antastet av en mann som begynner å kladde henne på rumpa. Og det reagerer jo på. Det er en overvåkningsvideo uten lyd som viser dette. Litt senere så kommer han tilbake og gjør det samme enda en gang, og vil ikke gi seg. Når hun begynner å krangle med han, da kommer det noen damer som er fra andre siden av baren og begynner å blande seg inn og begynner å slå på henne. Og det kommer slag mot henne fra alle kanter, og hun slår tilbake og blir veldig sånn hissig og irritert og slår i alle retninger.
Det hun ikke vet, at det har kommet en politimann inn i lokalet. Han har ikke identifisert seg. Han legger armen rundt halsen på henne for å roe henne ned, men han har ikke sagt at han er politimann. Så hun slår og treffer han i ansiktet. Han blir for øvrig ikke skadet. Dette havner da i retten som angrep, vold mot politimann. Selv om selve videoen er klar, den viser jo at det var hun som ble provosert, og at hun umulig kunne se at det var en politimann. Men du vet, i statene som i Norge, så er det jo alltid politiet som vinner. Så jeg hører den episoden der. Det er episode nummer 1 av sesong 3 av Serial. Jeg må si, jeg har hørt de 6 første nå. Jeg har den 7. Det gode til å høre. Og så har jeg lyst til å høre alt om igjen, rett og slett. Altså, for det inneholder bare så mye informasjon om hvor råttent rettssystemet er. Og ikke tro at det er mindre råttent og korrupt i Norge enn i statene. Det er ikke det, altså. Det er... Nei, det er skremmende, rett og slett. Ragnar Kisten var innom på premieren i dag. Den ble nå lagt før jeg visste noen ting om utfall av rettssaken. Han skrev han da. Hvordan skrev? Han skrev, sammenlignet det med den her dommen mot Breivik. Du kan si at det som Jensen nå risikerer, i verste fall, eller i verste fall, altså siden alt er så fullstendig gjennomkorrupt, så er det sånn det kommer til å bli. Det Jensen kommer til å oppleve, er vel bedre å si enn at det Jensen kan risikere, det er at han blir dømt. Det er den neste rettssaken. Han blir dømt i den neste rettssaken. Garantert. For dette er ikke jury. Og rettssystemet er så fullstendig. Ja, jeg vil si gjennom korrupt. Jeg vil si det. Jeg har ikke noe tro på det. Ja. Det var det å komme på hva han skrev, han... Ragnar Kisten, det er derfor jeg også ordet mimret litt her, Ragnar Kisten. Og han sammenlignet det med Breivik. Og nå, han har jo fått litt mer enn 21 år, og han har fått forvaring og sånt, men altså, de vil jo gi, for så vidt, Jensen omtrent samme straffen som Breivik. For å ha eventuelt ha bidratt til å importere hasj. Hva er hasj? Jo, det er kort og godt. Hei, prikken. Jeg vet ikke om dette er noe for deg, nå skal jeg fortelle om hasj. Du er for unge til hasj, du. Men hei, kjekt å se deg. Hasj, det er rett og slett marihuana med lang holdbarhet. Eneste årsaken til at det finnes hasj, det er at det er forbud mot marihuana i de fleste land. Og det å smugle marihuana, det er jo så store volymer, det tar store plass, dessuten er det en ferskvare som bør brukes i løpet av relativt kort tid etter innhøsting. Så hasj, det er derimot ganske lang holdbarhet. Det, prikken sier at de lever om det på skolen. Ja, ja. Har dere lært om gode argumenter for å legalisere det også, kanskje? Jeg tviler vel på det. Du vet, du ser det prikken at jeg og veldig mange av de som ser på kaffebloggene får legalisering av både hasj og marihuana. Kan si, hvis du legaliserer marihuana, så vil nesten ikke hasj eksistere, på grunn av at alle foretrekker jo ferskvaren hvis den er tilgjengelig. Men gammel og tørre marihuana, den har ikke noe særlig verdi, så det er jo det ferske produktet som folk vil ha.
Derfor hasj det som veldig ofte, eller oftest, blir smuglet. Hvis du får fast i marihuana, så den veldig ofte dyrket i nabolaget ditt. Det nok så vanlig å dyrke i Norge, og det ja, i Norge dyrkes vel kanskje noen av den beste marihuanaen som finnes, ifølge sonen til Bob Marley, så hadde vært på, ja, jeg skal ikke si hva han hadde vært på, kanskje røpa så mye. Men i hvert fall han ikke har vært på i Norge, så sier Bob Marley at det er sønnen til Bob Marley, at det var i Norge han røykte den beste potten, var det, for det var ikke hasj, det var potten han noensinne hadde, altså marihuanaen han noensinne hadde røykt, det var i Norge. Så det kan produseres overalt, det er ganske billigt og enkelt å produsere, så straks det blir legalisert, så kan alle gjøre det, og så kan de slutte å drikke sånn som øl. Nei, man kan ikke slutte å drikke øl. Øl, det er jo godt det. Man kan jo drikke mer sånn som jeg gjør nå, sånn alkoholfritt øl. Altså, det, problemet her er jo at det, for lenge, lenge siden i statene så var det en mann som heter Herre Janslinger. Han leder han leder denne her avdelingen av politiet som driver håndhevte forbudet mot brennevin i USA. Men du vet, det ble jo avskaffet det. Og når det ble avskaffet, så fikk jo herre Janslinger og panikk. Han innså at nå blir jeg, og alle de som jobber for meg, de blir arbeidsledige. Hva gjør vi nå? Vi må finne på noe nytt. Så da fant han på å gå til kampen mot hampen. Han sa at dette er farlige greier. Det kom med masse med villedende informasjon om at det var farlig, og at folk ble voldelige av å røyke marihuana, og rett og slett masse med løgnhistorier som herr Janslinger fortalte til først det amerikanske folk, og så resten av verden, og den loven om å forby marihuana, det ble jo da pålagt av amerikanske myndigheter til hele verden. India fikk, om det var 20 års eller 30 års utsettelse på det. Så de har jo da ikke så mange heroinister som resten av verden. For det er når det ble forbudt å røyke marihuana, ja, så måtte du plutselig begynne å gå til en pusher for å få fatt i dette. Og vet du, en pusher, han tjener mer penger på å selge heroin til deg enn kan tjene på å selge hasj til deg. Så rent forretningsmessig så er det for pusheren en mye bedre idé å få deg til å begynne å bruke heroin. Så det gjør han gjerne. Så han gir deg gjerne en gratis prøve til og med noen prøv dette, det er så godt. Samme gjelder speed også, altså pusherne tjener gode penger på speed, mye, mye mer penger på speed enn hva de gjør på hasj og marihuana. Ja, marihuana, det er som sagt ikke så mange som får kjøpt da, da må du være litt lokalkjent, for det at det, som sagt, lokalproduserte ferske grønnsaker det, men pusheren tjener selvfølgelig penger på hasjen, men han vil gjerne at du skal kjøpe noe annet. Men med regulert omsetning så slipper du å handle hos pusher, og så tenk hvis du kunne gått på tobaksbutikken og så kjøpt ferdige marihuana-sigaretter. De måtte jo ha et relativt kort holdbarhet, og som sagt, siden marihuana er et ferskvareprodukt, men kanskje de kunne gjort noen ting for å forbedre holdbarheten, jeg vet ikke. Marlboro har i hvert fall allerede tatt ut patenten på en marihuana-sigarett og designet logoen med en grønne vinkel, der de har denne røde vinkelen nå. Ser ganske morsom ut, den pakken. Men den er enda ikke satt i produksjon. Men i staten så blir jo nå etter hvert flere og flere land
eller flere og flere stater blir jo marihuana tillatt da. Når det gjelder prikken og kameraten din offline media, så vil jeg ikke anbefale dere å begynne å røyke hasj når dere er så unge. Nei, altså bli ferdig med skolen, få en god utdannelse. Det vil jeg si er mye viktigere. Når du begynner å røyke hasj, så blir du, jeg skal ikke si du blir sløve. Du blir veldig kreative, men ikke på de rette områdene under utdannelse. Du klarer ikke å fokusere seg godt på skolearbeid. Det er ikke det rette. Nei, når du har fått en god utdannelse, så mener jeg, da kan du mer gjøre hva du vil. I hvert fall ikke bry deg om Kristelig Folkeparti, de er noe helt på trynet. Nei, holdt på å si, stay clean inntil, ja, i hvert fall 18 år, i alle fall vil jeg si, jeg vil nesten si det burde vært 18-årsgrense på marihuana og sigaretter. Kanskje til og med 20, jeg vet ikke. Kanskje du skulle være ferdig med utdannelsen? Ja, for det er litt viktig, for dette. Det er ikke noe bra hvis du holder på å lære deg ting. Det er vel det eneste som er negativt. Men det har veldig gode effekter på helsen. Det er enormt smertestillende hvis du har smerter i kroppen. Hvis du er for eksempel en sånn som lider av hva det heter, sånn spisevegring, sånn hva i verden er det noe det heter da, på sånn normalt fint medisinsk anorektiker, så er jo absolutt marihuana en mulig redning for deg, hvis du er det. For det øker appetitten. Det har blitt foreskrevet mot øyesykdommer, mot grå stær, det funker det bra. Mot, det er noe av det første de begynte å skrive det ut til i statene, det var mot grå stær. Lett å fungere sånn, lettende på trykket i øyet. Og så, ja, det har en, ja, den er ikke sånn 100% vitenskapelig dokumentert ennå. Problemet er at det er jo ikke lovlig å drive vitenskapelig forskning på dette her i statene. De får ikke lov å drive forsker på det. Men det er klare indikasjoner på at THC-en, altså det aktive verkestoffet i hasj og marihuana, forebygger kreft. Og i store nok doser til og med kurerer kreft. Der er det en video på YouTube som dere kan se. Den heter Vitamin Cannabis. Så den første delen og den andre delen, de andre er litt sånn usaklige, de er ikke så flinke til å lage videoer, men vitamin, cannabis, del 1 og 2. Se de to. Men det er snakk om veldig store doser da. Men administrert på et sykehus, så kan jeg ikke se et eneste problem med en sånn stor dose THC, og i form av hasjolje det da, som blir trukket ut av planten. Det er også en film ellers dere bør se om det. Den heter Running from the Cure, eller Run from the Cure heter den vel gjerne. Dere finner den uansett. Run from the Cure, eller Running from the Cure. Jeg tror den heter Run from the Cure. Den bør dere se. Den også handler litt om denne oljen, om dens helbredende effekter. Men som sagt, prikken, vent med det. Vent mange, mange år. Så hvis jeg forstod, så var du 11, så ja, vent 9 år. Jeg vil anbefale deg det. Da får du ta egne avgjørelser. Kanskje det blir tillatt i Norge også på det tidspunktet. Jeg tror Norge kanskje er det siste landet i Europa det kommer til å bli tillatt i. Portugal er det jo tillatt. Der er det jo mange
spanjoler som driver og dyrker. Det er ikke noen grensekontroll mellom Spania og Portugal, så det er like greit å bare leie seg et lokale i Portugal og dyrke der. Hvis du bor såpass nær Portugal, så det vi gjør her. Så det det mange gjør. Jeg kjenner til og med en som gjør det. Skikkelig hyggelig fyr. Jakobast, sier hva han heter her da, siden jeg nettopp sa dette da, men det er ikke noen stor sak, det er ikke det. I Portugal er det som sagt lovlig. I Spania er det sånn semi-lovlig, det er ikke noen sånn. Altså, hvis du har et par, tre, fire, fem, kanskje opp til seks planter i ditt eget hus, så er det et eget forbruk, og det er lov, altså. Det som skjer i eget hus i Spania, det er noe hverken lokalpoliti eller Guardia Civil eller nasjonalpoliti eller noen ting som helst bryr seg om eller blander seg opp i. Altså, i forbindelse med denne saken med krøllen, som jeg ikke har lyst til å fortelle alt om, da kom jo... Det var faktisk en sak for nasjonalpolitiet, så alvorlig så de på den saken. Da kom det to sivile damer, og de, jeg måtte stå og snakke med dem ut forbi, altså ut på fortauet. De ville ikke engang komme inn i forgården vår. De sier, kom inn i stua. Nei, sier vi, har ikke lov til det, sier de. Vi har ikke lov å gå inn i private hjem. Så vi må stå her og snakke. Ja, hyggelig det. Hadde de kommet inn her, så hadde det ikke vært noe galt å oppleve. Men i Norge ville jo politiet benytte en sånn anledning til å presse seg inn i huset ditt, bare for å se. Kan vi kjenne noen mistenkelige lukter her? Nei, altså i Spania er det som foregår inn forbi huset, sånn, stort sett, sitt eget ansvar og problem. Det er ikke det at du selvfølgelig ikke lover slungene dine her heller, altså det er jo normal folkeskikk. Jeg gjelder jo i Spania også. Skal vi se, nå er det 45 minutter til Dagsrevyen starter. Den må i hvert fall få med meg direkte. Så får jeg se Dagsnytt 18 etterpå. Det som er ulovlig i Spania, det er vel først og fremst å selge. Så pusskjørene, de, jeg skal ikke si de lever så veldig farlig, for de har vanligvis ikke så mye på seg. Men det er vel bare de det er farlig for å drive og pusskjø, så lenge at du pusskjø hasj eller marihuana. De ser jo litt mer alvorlig på kokain, som er et stort problem i Spania. Og etter enkelte plasser jeg faktisk ikke gidder gå på. Blant annet en av karaokebarene som er veldig populære blant ungdom, den gidder jeg ikke gå på, for der er det bare folk som vil selge det kokain hele veien. Og jeg kan ikke si at... Jeg har nå sagt at jeg har prøvd kokain. Jeg synes det er... Ja, nå må ikke du misforstå prikken. Ikke prøv det. Men altså, jeg må jo si at... Jeg skjønner så godt de som har lyst til å bruke kokain, for at du kommer jo i en mode som er sånn virkelig egnet til fest, og ja, altså, sex på kokain, det er noe ekstra med, altså, jeg forstår folk som bruker kokain, for så vidt. Jeg har ikke brukt kokain på over 20 år, det må jeg bare si, så det er ikke noe jeg bruker. Skal man si, hva tid var det sist? Ja, det er langt over 20 år siden, 25 år siden. Men jeg vet i hvert fall hvordan det er, så jeg forstår de som bruker det så utmerket godt. Men jeg har ikke lyst til å gå på en plass hvor nesten alle bruker kokain hele veien, og hvor de stort sett er konsentrert seg om å prøve å selge deg og litt kokain. Hva er det anarkisten sier? Selv om det i prinsippet er forskjell på forvaring og vanlig dom, er det jo tilnærmet en livstidsdom med tanke på at Jensen er i 60-årene, sier anarkisten. Ja, det er jo helt
Sykt. Og det på grunnlag av en plante da, som altså ikke er noe problem. Altså, speed er et problem. Kokain er et problem. Heroin er et problem. Ecstasy er faktisk omtrent det minst farlige du kan bruke. Det er jo nesten helt utrolig. Raymond Christen sier at han har også hatt problemer med voldsmonopolet, selv om det ikke har ført til noe særlig i praksis. Men nok til å skjønne hva slags drittsekker det er. Ja. Ja, du vet, jeg opplevde det jo når vi drev med piratradio, jeg. Det var jo også for så vidt ganske... Havner jo aldri i retten da, men altså ikke sant, det havner på glatt celler for å kjempe for ytringsfrihet. Det synes jeg jo er ekstremt nok i seg selv. Nei, jeg synes det er ekstremt nok at det nå foregår en sånn rettssak i Norge basert på handlerne Harry Anslinger sin idiotiske... selvforsvar, for at han ikke ville miste jobben, så de skapte seg en fiende. De valgte Hampen som fiende, og de fikk hele verden med seg til å gå til krig mot Hampen, for at Harry Anslinger og de jævlene der skulle beholde jobben sin rett og slett, altså. Det er derfor vi sitter her og drikker så mye. Ellers hadde vi røykt mye mer. Altså, kanskje til og med jeg hadde funnet alternativ jeg kunne røykt på nå, for jeg kan ikke røyke sånn som det er nå, for jeg har ikke... Blodtrykket mitt tåler ikke tobakken, ellers hadde jeg faktisk, må jeg tilstå, røykt marihuana hver eneste dag, ikke at jeg ikke har tilgang til det. Som sagt, jeg kjenner en som dyrker, jeg har virkelig god tilgang til det, men jeg har ikke blodtrykk til det. Derfor blir det... Ja... Jeg har vel enda ikke åpnet... alkoholøvelse, det er fremdeles sinn. Og vi ser, sier jo Ragnar Kisten her da. Spørsmålet er om det hadde blitt bedre med private sikkerhetsselskaper. Det tviler jeg på. For psykopater søker seg til slike stillinger. Uavhengig om det er offentlig eller privat. Ja, Ragnar Kisten, du har rett. Det er ikke noe bedre med private sikkerhetsselskaper enn med politiet. Altså, de som i dag jobber i private sikkerhetsselskaper, de jobber jo ikke akkurat med den type etterforskning, så jeg vil jo ikke akkurat tro at psykopatandelen der er like høy som hos politiet. Hvor jeg vet at andelen av psykopater er veldig høye. Det er for øvrig en av de mest sette kaffebloggene mine, det er hva det den heter. Når får psykopatene våpen, er det det han heter? Det er så mye sett at det er utrolig. Jeg har ikke tårt å se noe med en. Men jeg... garanterer at jeg har ikke sagt noen ting der jeg treger på, for at, nei, politiet er, det er en rare rase for seg, altså, det er ikke noe annet å si om det. Og denne dommen her nå, altså, den er, nei, altså, hadde Norge hatt litt ved i hovedet og legalisert marihuana, og hasj selvfølgelig, og ecstasy, så hadde de aller fleste pusherne gått kunk. Tenk hvis du hadde tatt og så omsatt heroin kontrollert gjennom fastlegen som kunne gitt deg sånn doser, sånn forhåndsinstilte sprøyter du kunne satt med en dose som du ikke fikk overdose av. Eller kanskje oppfordre til røyking. Å nei, røyking! Nei, det skal vi ikke ha noen ting av. Vet du at det er ulovlig å røyke heroin i norske sprøyterom? Det har Kristelig Folkeparti sørgt for. Du vet at hvis du røyker heroin, så er det ingen kjent overdose. Du slukner og sovner, og etter en stund så våkner du igjen.
Setter du en sprøyte, så får du omtrent samme verkningen, og du sovner, men forskjellen er at du ikke alltid våkner igjen. Men Kristelig Folkeparti, de vil jo at de narkomane skal dø, så derfor er det forbudt med å røyke heroin i sprøyterommene. Du må sette sprøyter med heroin i sprøyterommene. Noe som er mye, mye farligere, men røykeloven står overalt. Kristelig Folkeparti står overalt. 3% gjengen. En annen ting som Kristelig Folkeparti er ganske kjent, 7 minutter til Dagsrevyen, jeg når vel det også, det er jo det med disse her livmorhalsvaksinene med holdbarhet som er, ja, om den har gått ut eller holder på å gå ut, det vet jeg ikke, men de har i hvert fall tatt analyser av vaksinen og funnet ut at de er 100% i orden. Men på grunn av datostemplingen så kan de ikke selges sånn ordinært til vanlige kunder. For de vil jo da forlange at datostemplingen er nye, sånn nye vaksiner. Så da var det noen som foreslo å gi disse her livmorhalsvaksinene til narkomane kvinnfolk som ikke hadde råd til den vaksinen. Det var i Bergen. Kristelig Folkeparti. Du vet, i Bergen har de en ordfører som taler i tunger. Tenk, de har en ordfører som taler i tunger i Bergen. Kristelig Folkeparti er ikke selvfølgelig imot det da. Neida. Narkomanene skal dø. De skal ikke få gratis livmorhalskreftvaksine. Nei, la de narkomane dø. Det er mye bedre. Det koster mindre penger. Hva var det en av Kristelig Folkepartis representanter foreslo? Kutt i helsebudsjettet. La meg be for det i stedet for bønn koster mindre penger. Ja, det var for så vidt en spøk hos VG det da, men jeg synes det var en god spøk. Det var en av de stortingsrepresentantene som ifølge VG-spøken skulle ha uttalt det. Nei, vi kunne kutte litt i helsebudsjettet. Det var greit nok. Vi kunne bare begynne å be mer for de syke, så gikk det fint det. Nei, det var jo altså en spøk da, men det er jo typisk. Kristelig Folkeparti kunne godt ha sagt noe sånt. Skal vi se. Det er ikke noen flere kommentarer, og det er øyeblikk Dagsrevy. Og jeg må jo si at jeg må jo høre, eller skal se Dagsnytt 18. Vet du, du kan jo se Dagsnytt 18 også etterpå nå. Så går du bare på NRK sin nettplayer, og så skriver du i søkefeltet Dagsnytt 18, og så velger du den siste sendingen som er fra i dag. Kan du se Elden? Jeg har, som sagt, truffet Elden en gang. Veldig kort møte, og jeg er veldig fornøyd med Elden. Men jeg har en del ting jeg kunne sagt at jeg ikke var fornøyd med Elden nok, men jeg vet ikke. Elden er veldig for ytringsfrihet, han er skikkelig for det. Og det er jo derfor han har forsvart sånn som Batty, som jeg ikke liker. Og jeg hater jo det der med debatt de nå skal få erstatning, rett og slett, altså den terroristpromotøren. Nei, det er jo helt på trynet. Men at Elden forsvarte debatt de. Alle har krav på en forsvarer, og jeg synes at Elden skal ikke klandres for det. Selv om jeg ikke ville valgt å gjort det samme. Men jeg har ikke så mye imot Elden, altså. Altså, synes jeg at du gjorde et dårlig jobb med Helge, men det hadde jo ikke så mye med deg å gjøre. Det var jo det at den Jensen-saken ble fremskutt, så du fikk jo ikke tatt deg av Helge. Og så skjedde det jo så mye farenskap i den anledningen at norske politiet er jo psykopater. Jeg har fortalt historien om Helge i Kaffe-bloggen, så jeg tror Ragnar Kisten også har sett den. Jeg vet ikke om Prikken har sett det, men
Det er så lange triste historier, og jeg når ikke bli ferdig med på det på 3 minutter i alle fall, for jeg skal se Dagsrevyen nå. Så dere får ha en fortsatt riktig god mandag. Jeg går ut ifra at hadde det ikke vært for at alle ser på Dagsnytt 18 nå, så hadde det vært enda flere seere i dag, men jeg forstår veldig godt at alle har lyst til å høre og se Dagsnytt 18, for det hadde nesten jeg lyst til å gjøre jeg også. Men jeg kunne ikke bare sende Dagsnytt 18 her da på kaffebloggen direkte, det ville jo vært rett og slett tåpelig. Nei, det er en ny kaffeblogg i morgen, klokka 18. På den andre avlastningskanalen min, den som heter ETV-bloggen, kommer det en veldig, veldig bra film i kveld, klokka 22. Den heter The Arrow, altså på ETV-bloggen, klokka 22. Spillefilmen The Arrow om kanadisk jagerflyproduksjon. Skikkelig bra film, med gode, kjente skuespillere. Nå står det litt stille hva de heter da, men det er i hvert fall Dan Aykroyd og Christopher Plummer. En veldig bra film, anbefaler den klokka 22. Men hvis du ikke kan se den da, så kan du jo se den hva tid som helst etterpå da. Så for den blir jo etter premieren lagret som en video på den kanalen også, så du kan se det ever etterpå. Hva tid som helst. Anbefaler den? Nei, 1 minutt på Dagsrevyen. Dere får ha det riktig godt. Ny kaffeblogg i morgen klokka 17. Og prøve nye direktesending på onsdag klokka 18. Da er det i hvert fall ikke noe rettsavgjørelser som folk må se på Dagsnytt 18. Nei, takk for at dere så på. Ha en riktig, riktig fortsatt god mandagskveld.